Jeg tenkte jeg skulle vise hvordan vi løser en oppgave 570 som dere hadde i lekse i dag, tirsdag 29. mars. Så det vi gjør da, det er å plotte de her tallene inn i GeoGebra for å finne modellen. Så vi kan begynne med det. Så jeg har tenkt å bare ta og legge inn alle punktene først, fordi at i oppgave B så skal vi sjekke hvordan modellen passer med de andre folketallene. Så vi begynner med det første da. Og da skal x-en den skal være 0, fordi at x-en skal være året etter 1970. Og 1970 det er den første her, da, så det er 0 år etter 1970. Og så er da folketallet 3707 millioner 921.742. Neste punkt det er i 1980, så det er 10 år som x-en. Og så er y-en da 4.447 millioner. Og så er det 68.714. Neste punkt, 1990. Det er da 20 år etter 1970. Og y-en der, den er da 5.274 millioner 320.491. I år 2000, da er det 30 år etter 1970, så det er 30 som x, og y-en er da 6 milliarder 73 millioner 265.234. Og siste, 2006. Da er vi jo 36 år etter 1970. 6.528 millioner, og så er det 89.562. Så da har vi alle punktene, men den vises ikke her i grafikkfeltet. Så det vi må gjøre, det er å høyreklikke her. Når vi høyreklikker, så får vi punkt E, fordi at punkt E er merka. Så vi må først bare klikke for at den markeringa skal forsvinne. Og så høyreklikker vi, og så trykker vi på 'vis alle objekt'. Så da zoomer man ut for oss. Også hvis vi holder inne skift, så kan vi justere det her litt sånn at vi ser X-aksen også. Skal vi se. Sånn. Få med alle punktene våre. Så vi skal ha et punkt som heter E. Der var det. Så da ser vi alle punktene. Og så skal vi lage en modell med folketallet fra 1970 og 2000. 1970 det er jo det første punktet. Og 2000 det er da det, 30 år etter 1970. Da bruker vi det her verktøyet som heter linje. Så da trykker vi på A. Så trykker vi på D. Og så her i algebrafeltet så får vi da linja som heter A. Hvis vi høyreklikker på den, så kan vi få den på den formen som vi vil. Så her står det 'ligning y er lik ax pluss b'. Det er den vi er mest vant med, så trykker vi på den. Og da har vi svaret der for oppgaven, så det er da modellen for lineære utviklinger. Og i oppgave B så skal vi svare hvordan den passer med de punktene her. Så vi ser at B-en den ligger litt under linja. C-en ligger akkurat på, og E-en ligger også ganske akkurat på. Den passer ganske bra, bortsett fra B der han bommer litt. Og så i oppgave C så skal vi finne ut om det passer bra med prognosen til FN, som sier at det skal være 9.404 millioner mennesker i 2050. Så 2050 det er jo 50 år pluss 30 år, altså 80 år etter 1970. Og så kan vi regne ut det. Da bruker vi denne funksjonen som vi har. Så den linja heter A. Så da skriver vi A og parentes. Det er sånn som vi har gjort med funksjoner tidligere. Og så skriver vi 80 inni der, da. Så da skal vi få et punkt som ligger 80 på x-aksen der. Og så skal den ligge akkurat oppå linja, fordi at vi regna ut ved å bruke Så vi brukte A parentes 80 til å regne ut. Så derfor ligger den akkurat på linja. Så kan vi jo høyreklikke på den og velge egenskaper, og så viser vi da navn og verdi. Så da har vi det som vi trenger da i oppgaven for å besvare de her tre spørsmålene. Så hvis vi høyreklikker i grafikkfeltet, og så går vi på x-aksen, så her skriver vi da år etter 1970. Og på Jøksen så er det da folketall i millioner. Sånn. Da er det beskrevet hva X og Y er.
Så da kan vi høyreklikke, nei, unnskyld, klikke på rediger, og så kopiere bildet eller grafikkfeltet til utklipstavla. Så går vi over da i Word, og så kan vi lime inn bildet. Skal vi se. Og så dra det litt mindre her, sånn at vi ser bildet mens vi besvarer. Skal vi se, har vi glemt en ting? Vi må også vise den her funksjonen, da. Så jeg trekker funksjonen ut hit for å vise den i besvarelsen. Så da har vi alt vi trenger. Så gjør vi det litt mindre. Så i oppgave A så kan vi skrive C. Linjen som heter A, som har funksjonsuttrykket f av x er lik, og da er det jo 78,84x pluss 3707,92. Så det er da modellen vår f av x er lik 78x pluss 3707. Oppgave B. Så skal vi skrive C bildet. Punkt C og E passer bra, men B ligger noe under. Så kan vi jo kanskje skrive at B er året 1980. Og så her på oppgave C. Så i 2050, det er jo det punktet F. Så da kan vi skrive C punktet F. Folkemodellen sier folketallet skal være 10 milliarder og 15 millioner. Så 10 000 og 15 millioner som bommer med 600 millioner sammenlignet med FNs prognose. Så sånn løser den oppgaven, og de oppgavene som følger 71 og 72, de er nesten helt identiske.